God kveld i stua. Jørgen Moltebakk her. De mest observante av dere har sett at det har stått en stund at torsdag 23. april klokka 19 så er det online boklansering av den boka du kan se bak der, som jeg også har her. Improvisasjon i klasserommet frigjør superkraften. I utgangspunktet så skulle det på dette tidspunktet være et live-arrangement med masse forskjellige ting som var boka, sted og personer. Jeg trenger ikke forklare hvorfor det ikke lot seg gjøre. Og så endret vi det til online. Og så har Universitetsforlaget og jeg den siste uka tenkt hvordan skal vi gjøre det. Og det vi gjør er at jeg sier dette her nå. Jeg har denne videoen nå. Og så utsetter vi selve arrangementet til august, fordi jeg har lyst til å gjøre det skikkelig. Jeg har lyst til at det skal være bra. Og så er det noe med at, helt ærlig, som man sier i førstegangstjeneste, helt ærlig, så er jeg litt lei av online-ting. Jeg har bare lyst til å dra ut og sove i hengekøye og padle kajak og sånn, og synes det er mye nå. Men samtidig så hadde vi sagt at det skulle være noe, så nå har jeg denne lille anledningen akkurat her og nå. Det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå, i løpet av denne sendingen, dette her er sånne forfattereksemplarer, så jeg tenkte at jeg skal lese litt fra den, og så skal jeg gi bort dette eksemplaret til en av dere som ser på. Ok? Og hvis du har lyst på den, da signerer jeg den, og så sender den i posten. Du skal vaske av den med kanskje såpevann først, eller desinfisere den, eller sånn. Det er ikke sånn. Ja, det ordner seg, eller så gjør du det når du mottar den. For å være med i trekningen av dette eksemplaret, så må du skrive i kommentarfeltet. Du må skrive noe. Improvisasjon er prikk, prikk, prikk. Altså, du skriver ikke prikk, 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 men du fyller inn, fullfører den setningen. Improvisasjon er et eller annet. Ok? Og det gjelder også hvis du ser dette i opptak, fordi jeg kommer ikke til å kåre vinneren før kanskje i helgen da, eller noe i den dur. Ok, improvisasjon i klasserommet frigjør superkraften. Jeg jobbet med den noen år, og så var den ferdig da i slutten av februar, begynnelsen av mars, så kom den ut. Og så stengte verden, og så stengte Skole-Norge. Og for min del så har det vært litt rart å se at alt det jeg skriver om her er det som skjer i virkeligheten. Hele Norge improviserer. Det er jo det man gjør, og sånn sett, jeg har jo skjønt at folk har liksom ikke brukt tiden sin på å lese nye bøker, men jeg tror jo ikke at vi kommer til å slutte å improvisere. Og de som har lest den allerede og gitt tilbakemeldinger, det er flere som ikke jobber som lærere, som sier, ja, men dette er jo så viktig ellers i livet også. Og det er det. Jeg opplever at improvisasjon i klasserommet, det er for meg bare at jeg formidler en masse ting som jeg har fått av andre. Det er øvelser, det er måter å tenke på. Det er nesten en sånn livsfilosofi som jeg har hatt gleden av å lære, og som jeg bringer videre i denne formen her. Og jeg synes det er veldig kult at jeg synes omslaget ble så fint. Det er en designer som har laget det. Og mange av de tingene som det er da tegnet på her, de er beskrevet i boka. Så når man har lest boka, så kan man gå tilbake og så se, ja, er det betyr? Er det derfor det står surfebrett? Surfebrett. Det handler om frykt, og hvordan vi behandler frykt, om vi skal flykte unna frykten, om vi skal bare bli helt apatiske, eller om vi skal kjempe mot den, holdt jeg på å si. Ta og bruke frykten til vår fordel, som en kraft som driver oss fremover. For eksempel. Det er en UFO der også, det er en historie om da jeg begynte med improvisasjon. Nå spoiler jeg jo alt da, men ok. Da jeg begynte med improvisasjon og gikk på improvisasjonskurs, så hadde elevene mine oppfanget dette her da. Så det var liksom hver onsdag morgen så var det et eller annet. Jørgen, hva lærte du på kurset i går? Ja, og så gjorde vi det i klasserommet. Jeg skjønte med en gang at det var veldig bra for lærere. Men så var det en gang at prosjektoren bare begynte å dure i det jeg skulle starte timen. Og så tror jeg at før så ville jeg blitt litt sånn stresset. Oi, hva skjer nå? Hvis jeg ikke får fulgt planene mine, hvis jeg ikke får brukt prosjektoren, og kanskje litt irritert og sånn. Men da så var det som skjedde var at jeg bare snudde meg mot den, så det blinket og durte, og så bare, de har kommet for å hente oss. Og i det samme øyeblikket så alle elevene at det ikke var en prosjektor, men en UFO, ikke sant? Og det ble et sånn momentum, alle så det samme. Og det tenker jeg, det hadde sikkert ikke skjedd hvis jeg ikke liksom hadde vært i den her improvisasjonstreningen. For i improvisasjonstrening så handler det om å tenke at alt som skjer kan være gaver. Altså det er, i stedet for å være liksom veldig opp i hodet ditt, at du tenker på hva hadde jeg tenkt skulle skje, hvordan hadde jeg tenkt at verden skulle være,
så aksepterer vi det som er i verden, og så bygger vi på det da. Det er det det handler om. Blant annet. Hvis du har lyst til å høre mer om det, så var jeg gjest i Universitetsforlagets podcast. Helene Samuelsen og jeg satt i 2 timer og pratet om dette her, og hun redigerte det ned til en veldig fin episode på 20 minutter eller noe. Og jeg poster den i kommentarfeltet under nå, så da kan du høre på den hvis du har lyst til å høre mer om det. Ja, hva mer tenkte jeg å si? Jo, jeg lager jo kurs. Selvfølgelig. Og det som jeg har drevet en del med nå mens jeg har vært innesperret, holdt jeg på å si, det er å få opp plattformen onlinekurset.no. Onlinekurset.no. Jeg tar og legger en link til den også. Fordi at der kommer det kurs om improvisasjon i klasserommet. Og inni her så er det masse øvelser, ting man kan gjøre. En av dem er for eksempel blå ball. Hvis jeg mimer en blå ball, og så tar du imot den der, og så send den tilbake nå. Ja, blå ball. Takk skal du ha. Og jeg kommer til å lage videoinstrukser på alle de øvelsene. Det er masse øvelser i denne boken. Og det kommer til å bli lagt ut på onlinekurs.no etter hvert, utover våren, og da blir det en sånn blanding mellom ferdig innspilte videoer og live sessions hvor man kan jobbe sammen. Så det er egentlig bare, altså det kurset finnes ikke ennå, men det kommer, så hvis du har lyst til å være med på det, så er det egentlig bare å registrere seg der på onlinekurs.no. Vel, jeg tenkte jeg skulle lese litt høyt. Dette er fra forordet, liksom utgangspunkt for boken, og det er forfatteren selv som les. Alle som utdanner seg til å bli lærere får mye trening i planlegging. Det er en viktig del av utdanningen å utarbeide detaljerte planer for timene, der man både gjør rede for ulike pedagogiske metoder, og hvor lang tid man har tenkt å bruke på hver av dem. Planlegging har også vært sterkt knyttet til både individuell og kollektiv yrkesstolthet. Hvor god du er til å planlegge undervisning, og hvor mye tid du bruker på det, sier gjerne noe om hvor god lærer du er. Ordet improvisasjon på sin side er imidlertid belastet med noen tunge negative konnotasjoner. Man sier gjerne at man ble nødt til å improvisere for å redde i land noe som ikke har vært planlagt godt nok, at improvisasjon inntraff som en nødløsning, som noe man helst skulle unngått. I denne boken er tilnærmingen at improvisasjon eller improvisasjonskompetanse er en like viktig ferdighet å ha som kapasiteten til å planlegge. Ja, kanskje er den til og med viktigere. Det er i tillegg et viktig poeng at improvisasjonskompetanse, evnen til å håndtere komplekse og uforutsigbare situasjoner, er noe man kan lære. Man bygger seg opp et repertoar av teknikker, en verktøykasse, som gjennom praksis blir mer og mer omfattende, slik at man har redskaper for å håndtere mer og mer komplekse situasjoner. Det som er så kjipt med å lese sin egen bok, er at der skulle jeg skrevet noe annerledes. Jeg skulle ha sagt flere og flere, kanskje, komplekse situasjoner. Ok. Det får bli neste utgave. Poenget er uansett at den der tanken om at planlegging er bra, og improvisasjon er en nødløsning, den tror jeg er ikke bra. Den er feil. Fordi det er noe som alle som har jobbet som lærer vet egentlig. Alle vet at de må improvisere mye, men at mange som er nye i jobben da får sånn sjokk da. Praksissjokket kan handle om det. Hvis du har blitt trent opp til å lage sånne veiledningsdokumenter der det står at du skal bruke 5 minutter på det og 10 minutter på det, og så er virkeligheten aldri sånn at du får gjort det akkurat sånn. Så jeg skal lese litt videre. Jeg skal ikke lese hele, altså. Konsekvensen er at man i skoletradisjonen har vektlagt planlegging som kompetanse, er at mange nyutdannede lærere blir overrasket når de kommer ut i praksis eller i sin første jobb. Brått oppdager de at planene de hadde lagt for timen ikke lot seg gjennomføre. Noe skjedde som gjorde at de måtte kaste om på forberedelsene. Overraskelsen blir dobbel når de oppdager at de erfarne lærerne nikker og smiler megetsigende når de forteller om hendelsen. At det snarere er normalen enn unntaket at uforutsette hendelser inntreffer, er det ingen som har fortalt dem. Erfarne lærere har gjennom sin praksis tilegnet seg mye improvisasjonskompetanse, ofte det man kaller taus kunnskap. Og et av målene med denne boken er å artikulere denne kunnskapen. Jeg vil formidle perspektiver, fagkunnskap og øvelser som setter denne kompetansebyggingen i system.
Møtet med en ny klasse, en ny skole eller et nytt fag er et møte med det ukjente, uvisse og uforutsigbare. Det å gå på gulvet, på et podium eller en scene foran en menneskemengde kan noen ganger føles like usikkert som å hoppe ut i et basseng der man ikke kjenner vanndybden. Gjennom trening i improvisasjon kan man lære seg å glede seg mer enn man gruer seg til å møte det ukjente. Og det som litt kult er at her så snakker jeg om det som en normal situasjon, hvor ukjente kan virke å begynne en ny jobb, eller møte en ny klasse, eller begynne å undervise i et fag du ikke har undervist i før. Men nå det jo ekstremt mye mer som ukjent. Vi vet ikke hva som kommer til å skje. Veldig mye. Vi vet ikke hvordan neste skoleår blir. Og så spørsmålet, skal vi bli apatiske? Jeg tenker nei, vi får bare lukke øynene og ørene og håpe at det går over, at ting blir normale. Eller skal vi bare prøve å flykte unna det? Skal vi liksom bare, nei, jeg forholder meg ikke til det. Jeg gjør sånn som jeg alltid har gjort. Eller skal vi tenke, oi, dette spennende. Det masse ting vi ikke vet. Jeg aner ikke hva som kommer til å skje. Det skal jeg sannelig prøve å se hva som der, hva går det an å bygge på, og så videre. Og det klart at når du snakker om improvisasjonskompetanse, så det jo knyttet til for eksempel kunst, altså improvisert musikk, improvisert teater, som jeg har hatt gleden av å lære litt av, og som mye av dette her bygget på. Og nå snakker vi om pedagogikk og undervisning, men for mange så dette med improvisasjon, det blir nesten en livsfilosofi. Det blir nesten ideologi. Det handler om å møte det uforutsette med entusiasme og nysgjerrighet og spenning, mer enn med frykt. Og være ekstremt til stede i det rommet hvor du Sånn det mye større enn bare skolen, det mye større enn en teaterscene eller en musikkscene. Så da jeg satt i fjor sommer, sommer-høst, så satt jeg og gjorde ferdig boken. Da tenkte jeg, nå må jeg ha noe som sier noe om det store sammenhengen, det store bildet. Og jeg må si at jeg fant det fram igjen nå, for å se, passer ikke dette veldig bra på den situasjonen som akkurat nå. Dere kan jo vurdere det, dere. Her kommer det store bildet. Jeg skrev over at evnen over, det altså over på siden, det kan jo ikke dere se. Jeg skrev over at evnen til endring og tilpasning større enn den noen gang har vært. Det handler om slike ting som at teknologien og arbeidslivet endrer seg raskt og krever stor evne til omstilling. Men det handler også om at det i menneskehetens historie, skriver vi om menneskehetens historie, dere, så langt fullt av gjennomførte planer og strategier om å underlegge oss resten av naturen og bebygge planeten. Selv om vi, som geparden som endrer retning i det samme millisekundet som byttedyret gjør det, det noe jeg skrev om tidligere i boken, har måttet tilpasse oss skiftende forhold, har mennesker som art neppe vært stilt overfor en test i tilpasningsdyktighet som vi nå. Det vi skuer foran oss nå klimaendringer, så skulle jeg skrevet opp pandemier og andre ting, selvfølgelig, det gjorde jeg ikke, som skjer og som stiller krav til endring og tilpasning i en skala vi aldri har sett før. Tidligere skrev jeg at improvisasjonskompetanse knyttet til de tverrfaglige temaene, folkehelse og livsmestring og demokrati og medborgerskap, men dypest sett det også knyttet til bærekraftig utvikling. Det handler om å endre vår måte å leve på i samspill med resten av naturen. Improvisasjon brukes allerede som prinsipp i katastrofeberedskap. Ja, jeg leser ikke videre det kan dere eventuelt gjøre selv. Men jeg tenker at det å ha med det perspektivet, at når vi snakker om pedagogikk og skole, så handler det om så mye mer enn det som skjer bare i klasserommet nå. Det handler om hva det å være menneske, det handler om hva det vil si å ta de utfordringene som kommer mot den, og akseptere de endringene som skjer i en situasjon hvor du enten ikke har noen planer, eller du ser at alle planene, alt du hadde tenkt at du skulle gjøre, faktisk ikke kan brukes. Du da ikke liksom blir apatisk, ikke blir lammet, eller ikke prøver å flykte unna, men gyver løs på det og ser, hva kan jeg gjøre nå? Ja, jeg tenkte å la dette her være under et kvarter, og nå nærmer den tiden seg. Hvis du har lyst på akkurat dette eksemplaret av boka, så sa jeg i begynnelsen av denne sendingen at du kunne skrive i kommentarfeltet improvisasjon prikk, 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 og så fullfør den setningen. Så trekker jeg en vinner.
Og det kan du godt gjøre om du ikke ser det direkte, hvis du ser det i opptak, for jeg gjør det i løpet av helgen. Eller så kan den selvfølgelig kjøpes. Det sånn et spørsmål jeg får en del ganger når folk sier «Hvor får jeg tak i boka di, Jørgen?» Så tenker jeg, vet ikke folk hvor de får tak i bøker. Vi har jo nettbokhandler. Jeg kan linke til en nettbokhandler eller to under. Jeg tror den koster 329. Det jo ikke ille for en bok. Massevis av øvelser. Ja, nå skal jeg ikke drive og selge for mye. Jeg jobber sammen med lærere over hele verden med dette her. I noe som heter Applied Improv Network finnes det lærere som jobber med å få improvisasjonskompetanse inn og forandre skolesystemet globalt. Og det veldig deilig, fordi da føles det ikke så skummelt og stort å si at jeg vil ha dette her inn i alle klasserom i lille Norge. Vi jo ikke så mange. Jeg helt sikker på at det vil gjøre mye bra for både lærere og elever. Det handler om at lærerne utvikler et mer improviserende mindset, tankesett. Vi mer til stede. Legge litt til side alt vi hadde tenkt om hvordan verden skulle være, om hvordan timen skulle være, og være litt mer til stede sånn som timen blir. Og så det masse øvelser man kan gjøre for å skape godt og inkluderende klassemiljø. Og det var pitchen, det var salget. Ha en fin dag videre. Jeg har på følelsen at det ikke blir så veldig mye online ting fremover. Våren kommer, jeg vil være mye ute i naturen, og det håper jeg du også. Takk for at du så på, og så ses vi og snakkes vi i forskjellige kanaler. Ha det bra.